jeg tenker mer sånn at musikken skal være nærmere livet. Og da må du vise hva er livet da. Da må det være mulig å forstå det. Samtidig så synes jeg det var fint å trekke fram en nordnorsk forfatter som var aktiv I Tromsø. Dessverre nylig gått bort, men hun skrev jo barnebøker om storm. Og jeg tok særlig tak I barnelitteraturen hennes med enkle, tydelige bilder om naturbilder, naturskildringer om vind og storm. Musikken jo ikke ferdig komponert, men den lager et åpent rom eller et utfoldelsesrom for de som deltar, sånn at det blir folk kommer med hver sin stil og kommer med hver sin ting inn I et felles handling, sånn. Så til og med publikum da, får delta som aktiv utøver. Og da det filosofiske grunnlaget for den konserten. Den dagen stormen kom, fikk skyene og havet og trærne og båtene fargen fiolett.